heldig og har et eget hjemmegym, sånn som jeg har. Men de fleste har mulighet til å ha et par hantler hjemme hos seg selv. Disse her er fra Teknogym, fra denne kofferten her, supersmart. Og nå skal jeg vise deg hvordan du kan gjøre en fullstendig treningsøkt ved hjelp av disse. Så de her er jo perfekte til hjemmetrening, og hvis man trener på gulv, altså litt sånn fint gulv, hvis man er i stua eller noe. Jeg vet ikke om du ser det, men de er veldig sånn, veldig myke her. Så de skader ikke gulvet på noen måte, og det er bra. Så nå skal jeg makse de her, sånn at hver og en av de, altså disse to, veier 13 kilo. Se, de er så fine også. Åh, I love them. Det er sånn jeg føler jeg kunne hatt i stua. Altså hvis jeg ikke hadde hatt dette treningsrommet her, så kunne jeg liksom hatt det som et fint sportinteriør. Ja, ved siden av bokhylla liksom. I like them. Men nå kom jeg seg ut. Jeg tror det var en del naboer som fikk med seg dette her, men da tenker jeg at da motiverer jeg til et sunt nabolag. Så, kort om økta. Når du skal teste, for du må ikke la deg skremme av sånne økter som det her, selv om det er EMOM. Og EMOM, det står jo for every minute on the minute. Så, hver gang det skjedde et nytt minutt her, så skal man gjøre en ny øvelse. Så jeg begynte jo da med det jeg tenkte skulle være 15 thrusters, men det ble 12. Og så resten av det minuttet, når jeg var ferdig med 12 thrusters, så hvilte jeg. Så plinger klokka igjen, da er det et nytt minutt. Og da gjorde jeg Renegade Row med push-up. Og jeg begynte på straka, men jeg merket fort at jeg måtte ned på knærne for å klare meg å holde meg på 10-12 repetisjoner. Så dette her gjentok jeg 4 ganger. Vektene var jo på ca. 13 kilo i hver hånd. Og tro meg, det holdt. Noen kjører kanskje tyngre, andre kjører lettere. Det som er viktig er at du klarer å holde en flyt gjennom økta. At du klarer 8-15 repetisjoner. Og at du ikke føler at du skal dø før kanskje på den siste runden. Så, nei, denne her burde du teste.